Hei, Mats. Hei. Det er ikke noe klag på utsikten i dag. Nei, jeg synes den er helt upåklagelig. Upåklagelig utsikt. Ja. Kan du forklare oss hva vi ser nå utover fjorden her? Ja, altså, i denne retningen her så ser vi litt mose, og så litt gråstein, og så kan jeg skimte litt av buskene nedi der. Ah, ja, men... Ja. Hva ser vi utover fjorden? Nei. Det er ikke det. Men vi skulle kanskje ha sett av kvithylla. Antageligvis. Borti her, og vi skulle ha sett det mot Orkanger og over mot Agneset og litt rann utover her da, men nei. På Blåheia skal vi jo ha et kjempeutsikt mot. Ja, Blåheia er borti der. Det er nok en strålende dag i Fjellsportgruppa. Jep.